Oi, da er det en liten vlogg, ikke sant? Ja, det er det. Nå har vi besøk av Varden, som dere kanskje ser i bakgrunnen. Ja, så... Yes. Hva er det vi skal gjøre i dag, Daniel? Vi blir intervjuet. Ja. Så det her kommer i dag i varden.no, tror jeg. Ja, jeg vet ikke. Men... I hvert fall, yes, vi ses litt senere. Ja, det gjør vi.